Dette er historien om en ensom detektiv som bor i en gul galopperende jernseng. Det var noe rart med denne kalde høstdagen. Vårfuglene var plutselig begynt å synge. Det lå liksom noe i luften. Men tilbake til vår kjære detektiv. Onde tunge kaller han Crazy Detektiv, som på norsk betyr Crazy Detektiv. Men hans riktige navn er Bollesen. Morgenstund har møll i grunn. La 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 la. Morgenstund. Han smuler i munnen. Sånn. Pang pang.
Vi beklager teknisk feil. Og bit deg godt merke i denne froskekvinnen og hennes fisk i det dype, kalde, våte, kalde vann under vannet. Se på denne fisken. Noe er underlig. Noe er forandret. Det ligger noe spesielt i luften denne høstdagen. Se på denne froskekvinnen. Vet hun hva som skal komme til å skje? Vet vi hva som skal komme til å skje? Kan vi forhindre noe? Legg merke til fisken som i sted var en fisk, som var en torsk. Nå har den blitt en... Den er blitt en gullfisk, eller en ørret, eller en... Og froskekvinnen? Hun tar av seg utstyret. Det er noe underlig. Legg merke til fisken. Legg merke til den unge froskekvinnen. Og hva skjer? Fisken ble den beryktede skurken skurk. Og froskekvinnen ble en struts. På denne merkelige, underlige dag hvor satellittene står i alle stillinger. Skurk vil takke froskekvinnen, som er en struts. Hun løper hylende bort. Menneske, hei, oh, rei. Dolfe, hjelm. Stål i ben og armer, hjelmann. Hei. I den tro at skurk har forhekset henne, løper hun skrekkslagen bort fra ham, lenger og lenger bort. Men det skjer mer i dag. En mann, grønn i ansiktet, med den ene hånd på roret, og med den andre hånd på tungen. Hva er det han gjør? Aha! Han gir bort seilbåten sin mot å få Bollesens galopperende jernseng igjen. Denne grønnansiktede mann vil altså gi fra seg seilbåten og gå på land. Og Bollesen aksepterer tilbudet.
Og strutsen vet at hvis hun skal bli menneske igjen, må noen hjelpe henne med å hente kraftvann i en berømt helsebrønn i Aten i Hellas. Skurk blir livredd, for han tror at hvis strutsen blir menneske igjen, da blir han fisk igjen. Jeg må stoppe henne. Løper desperat, men for sent. Flaskeposten er allerede i vannet. Kommer nå. Og vår detektiv skjønner at skal han hjelpe denne froskekvinnen, så må han reise til denne helsebrønnen i Lutraki og hente kraftvann. Jeg skal hjelpe. Hjelp. Skurk gir seg ikke. Etter den mislykkete flaskepost-hentingen har han tatt opp jakten. I do my best. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg skal hjelpe deg. Jeg er på mat. Jeg har aldri kjørt med fly før.
Vær så god. Passkontrollen er der borte. Pass! Sorry. Jeg vil ha pass. Pass! Sånn. Åh, jeg har passport. Vær så god. Jeg skal med fly! Nei, det er dårlig dager! Lukk opp døren, jeg skal inn! Få døren, da! Nei, det er noe. Opptatt.
men en skurk gir ikke opp kampen. Han tar opp forfølgelsen med Bollesens fly. Og velger å svømme etter. Kjære venn er kommet til Hellas og spør en politimann om veien til Lutraki. Til helsekilden, til kraftvannet, til livets kilde. Han kjemper en kamp for å redde et menneske han ikke kjenner. I vår ulykkelige froskekvinnes kamp for å bli frigitt, har hun kommet seg til Hellas på en merkelig måte for å hjelpe vår kjære detektiv Bollesen. Og rir han med stort tempo gjennom Athens gater. Athen er hovedstaden i Hellas. Men det er langt å ri, og vår kjære høne blir trett, blir også treng. Jeg kom visst til å nevne ordet høne, jeg mente selvfølgelig struts. Velkommen til kraftkilden, helsevannet. Velkommen inn. Detektiv Bollesen er endelig kommet frem. Jeg demper stemmen litt. Han er sliten. Han tror han tar seg en slurk av kraftkilden.
Etter en lang reise og en vellykket dag, setter Bolle opp sitt lille telt, sitt lille enmannstelt, på stranden, på en av Athens glade strender, langt nede ved Middelhavets kyst. Han faller i en tung søvn, og et mareritt velter inn over ham. Han drømmer om en sortkledd mann med badehette. Vår kjære detektiv Collison setter seg fast i telt opp på morgenens, da han skal stå opp. Vår uhyggelige skurk som kjemper for sitt liv, han vil ikke bli fisk igjen, kommer opp på stranden utenfor Aten og blir livredd. Han tror han er vitne til et uhyggelig spøkelse. Kaster seg på et seilbrett og farer elegant ut i Middelhavets blå bølger. Som den ivrige ser så var det første gang han sto på et seilbrett. Collison tenker på marerittet om natten. Men heldigvis, det var bare en drøm. Men vår kjære struts vet noe annet. Det haster. En fare er i nærheten. Og vi er her vitne til en forfølgelse som vil få store forfølgelser følger for både Collison og Burk, Collison og Skurk. Ha ha ha!
Han tenker på det som hendte i helsebrønnen. Han aner ingenting om at han er forfulgt. Men blir plutselig forvirret da han ser han har tre tenner. Rettelse, tre hender. Vår ulykkelige struts dukker opp, har lokket ham med seg, og gir ham et nytt kart. Og her står det at vår kjære detektiv Bollesen skal finne en hjelmdykker som skal dykke etter en gresk svamp. En svamp som vokser og lever i havet. Men Bollesen aner ingenting om denne mørkkledde skurk som er kommet seg opp i hans dykkerbåt. Hjelmdykkeren har funnet en uhyggelig, viktig svamp som skal føre Bollesen videre på hans ferd. Snill og naiv som Bollesen er, hjelper han skurk med ansiktsvamp. Han aner ikke noe om han var fulgt. På kartet som vi så på båten, står det med. Finn en juvel, en rød juvel, i et hvitt skjell. Følg med, kjære seer. Hva skjer? En juvel i et skjell. Hvor befinner den seg? Bollesen blir lokket. Han begynner å få mistanke om at han blir forfulgt. Beklager også der en teknisk feil.
Hei. Wallisen svarer og sier hei. Der er skjellet med juvelen. Den forheksete froskekvinne i hammen til en struts har greid å følge, forflytte og skyve Bollesen ned i dypet og for å finne denne juvel i skjell. En fantastisk prestasjon, en av de største fantastiske prestasjoner som har skjedd i vår tid. En palskidde svømte, en skilpadde svømte rolig. Som den oppmerksomme ser, kanskje så. Så sov jo ikke den røde juvelen, men vi får se den nå. Vi fikk ikke se den nå. Det var ingen rød juvel i skjellet. Men her har vår skurk dukket opp igjen. Eller om det var vår detektiv som dukket opp her. På nytt begynner det en kamp som jeg kan nesten ikke snakke mer. Følg med. Juvelen, i naven på en mave, men mave, i navlen på en mave, danser inne, maven på en mave danser inne, er juvelen. Lykkelige detektiv Bollesen har fått juvelen, men legg merke til mavedanserinnen til venstre ned trappen. Legg merke til mavedanserinnen. Det er ingen mavedanserinne, det er en mavedanser. Danser ute. Thank you.
her møtes de på ny. Men nei. Men nei. Bollesen kan ikke finne strutsen som stod og ropte på ham, men det skjønner vi jo godt. Strutsen er fanget og bundet ned i en sekk. Den uhyggelige skurk lager nå en falsk struts. Han syr, snekrer og lager en falsk struts. Hva vil skje? Hva vil skje? Kan vi forhindre det uhyggelige som kommer til å skje? Kan vi forhindre dette? Dette. Hvis detektiv Bollesen ser... For sent. Han så sin kjære struts igjen. Men vi vet bedre. Vi vet bedre. Men et skjult vepsebol i den falske strutsen... Gå nå til angrep på skurks rump, pump, blastrot eller rompa. Og de usynlige greske bier, vepsebier, angriper struts. Unnskyld, skurk. Jeg blir så forvirret. Og gjennom byens gater farer det bier, vepser, skurker og detektiver struts, frostkvinner. Detektiv Bollesen begynner nå å få mistanke om at han er forfulgt. Og et kjært, varmt møte. Vår kjære struts gir ham et nytt kart. Og hva står det på det? Her står det. Et vrak, et skipsvrak på bunnen av havet. Finn et magisk rep, et magisk tau. Dekor. Disken. Hello? Can I help you? Ja, jeg har...
problem. I should like to dykke, to dive. You want to dive? To this wreck, the wreck. This. You want to go to this one? Yes. Diving? Mm-hmm. You have a diving certificate? Certificate? No, no. You don't have? Because we have a school, huh? You see, the diving center school. Yeah. Men detektiv Bollesen må ha dykkesertifikat. Kan han klare å ta dykkesertifikatet før skurk stopper ham? Følg med. Følg med. For det første, boken er opp ned. Det er riktig. Ned i vannet. Pusteteknikk. Pust rolig. Ut og inn. Ut og inn. Det er helt korrekt. Han aner ingenting om tingene der ute. Det er feil vei. Det er feil vei. Hans dykkelærer forklarer ham at masken sitter den gale veien. Å, kjære Bollesen, det er nok feil. Svømmeføttene skal sitte på føttene. Utlært og med sertifikat i hånd vil han kaste seg ut etter dette vraket i dypet, i dypets hav og Middelhavets bunn og finne det magiske tau. Tror han? Vil han finne det? Følg med, følg med. Eller blir han stoppet av skurk? Kjære Bollesen vil prøve å snakke med fiskene. Med godt resultat. Han lokker til seg barracuda. Og hai.
Og her i dypet en gammel kjetting. En kjetting som kanskje fører oss til dette vraket som Bollesen må finne for å redde denne fantastiske, forheksete strutsen. Og her, her, et vrak. Mine damer og herrer. Det er stort for meg, men Bollesen, detektiv Bollesen, også populært kalt Crazy Detektiv, har funnet hullet i vraket. Og det magiske tau. Det magiske tau. Legg merke til dette tau. Legg merke til dette tau. Dette tauet er magisk. Og vår kjære detektiv tar en ekstra sving under. Bra. Hva vil skje? Ingenting skjedde. Han svømmer under og opp. Tilbake mot overflaten. Legg merke til tauet. Tauet forandrer seg. Stad var det tynt, svart. Nå er det tykt og grønt. Og nå, mine damer og herrer, nå. Se på dette magiske tauet. Nå er det tynt, tynt og grønt. Om få sekunder. Som jeg sa, om få sekunder ble tauet tykt. Vår kjære detektiv Bollesen har ingen mistanke om han. Han tror han har fôret alene far. Thank you.
Vår oppvakte dykkerdetektiv, detektiv, omkledelse, er nå, skjønner nå at han er for fullt, men han kan ikke la være å leke litt grann. Toskemann Bolsen har funnet en gammel heveballong. Og fyller den med pressluft. En skattekiste full av skatt. Av skatter. Og et nytt kart. Hva viser kartet? Det viser svampen, juvelen i skjellet og kraftdrikken fra helsebrønnen blandes sammen i en gryte. Mystiske ting i verdensrommet. Satellitter, kosmos, raketter, stjerner, trollmenn, trollkvinner, hekser som et pust fra oldtid. Dette kan ikke være sant i våre dager. Men hva skjer? Froskekvinnen sier at fisken er hennes far. Så viser det seg at froskekvinnens forsvunne far i en årrekke er denne fisken hun fanget i dype, grønne, kalde vann. Og alt ender lykkelig akkurat som i eventyret. Thank you.
Og som sagt, alt ender lykkelig. De deler den forgjettede skatt. Askeladden fikk prinsessen og det halve kongeriket. Og vår etter hvert kjære skurk har kjøpt seg en trekkoppbåt og raser av gårde på havet, i haven, hjem til de varme grytene.